Ja, Guds ord er levende og virker kraftig, skarpere enn noe tveegget sverd. Og jeg har forberedt meg til denne preika, sett på teksten, og så har jeg gått på YouTube og søkt opp preike om dette temaet. Og jeg har sett mange preike om stjerna, og sett hvordan det stemmer overens med ting som står i åpenbaringa, ting som de som ser på stjernene og har greie på det, vil skjønne at dette her er store tegn og under, ting som ikke kan gå inn på i dybden. Men der finnes informasjon der ute til å lære om dette temaet i detalj. Og når jeg går på YouTube for å finne gode preiker, så er det aldri hvite, vesteuropeiske lutheranere jeg hører på. Nei, da ender jeg som regel opp i sørstaten i USA med skikkelig baptist- og pinsepredikanter. For det er de som har anden i fullt mål, og det er de som taler Guds ord slik som det står. Så det er alltid kjekt å gå til noen som kan mer enn deg selv. Og bare ved å stå her og lese teksten i dag, så ser jeg på en helt ny måte enn når jeg drev på å forberede meg. Det står her at de kom til Jerusalem, og så spurte de hvor dette barnet var. Jeg har alltid sett for meg at de gikk rett til slottet, noen få vismenn, men det ser ut som det kom mange vismenn, mange kameler, mange kamelfoler. Det var ikke tre. Nei, det var en hel haug som kom til Jerusalem og laget et stort oppstyr. Men hvor er dette barnet? Og så hørte Herodes om det, og så snakket han med deg. Ja, forunderlig altså hvordan våre tanker om Guds ord er slik og slik utifra filmer vi har sett, flanellografundervisning og store forenklinger. Men det er alltid noe nytt å se i Guds ord når vi leser det høyt for oss selv og for andre. Og på den tida så var de velsignet med at det fantes ikke strøm. Det fantes ikke kunstig belysning. Der var heller ikke så mye forurensing, og det var mørkt om kvelda og om natta. Og det var varmt, og de gikk ofte opp på taket for å legge seg og sove. Og hva så de på når de ikke hadde Netflix? De så på stjernehimmelen, og så på alle de fenomenene. Og jeg kan love at de fleste som levde da, de kunne navne på disse galaksene og stjernene på rams. Og de så det når de bevegde seg, og de så stjerneskudd, og så videre. Og så hadde de underholdninger, og så var det noen som kunne tyde det, som var opplært i den tidens skrifter og visdom, og husk på at Daniel, han hadde vært i Babylon, han kom aldri tilbake til Israel, informasjon fra han lå i disse arabiske landa som de kunne ta til seg. Og hvor kom de fra? Ja, det står nok en pekepinne her i Jesaja. Det tyder på at de kommer fra flere land. Kanskje er det sånn som i våre dager at vismennene fra mange arabiske land, Iran, Irak, Jemen, Saudi-Arabia, de kom sammen på sånne treff. Og så hadde de sett noe felles, og så snakket de seg sammen, og så sendte de noen ut der dette fenomen hadde vist seg, eller de tenkte at der måtte han komme ifra. For denne stjerna, den viste ikke veg direkte til Betlehem. Det står bare de så at stjerna til en konge gikk opp. Og så gikk de ut ifra at, ja, er dette denne messias som vi har hørt gjete om? Da må det i hvert fall være i Israel. Da går vi til Jerusalem. Og en konge, han må jo være født i noen som ligger i et slott. Hvis du skal se kongen i Norge, så reiser ikke du til Bergen, eller til Geilo, eller Kristiansand. Da dreier du til Oslo, der du vet slottet er. Og så kom de inn der. Og så er det kong Herodes, som er ingen gudfryktig mann. Tvert mot. Men han var smart nok til å vite at det som sto i Bibelen er sant. Og jeg bare kjenner fra mitt eget liv, så har jeg et kjøt. Det er ikke alt jeg ønsker å gjøre Guds vilje, og jeg har ikke alltid gjort det opp igjennom. Jeg har ofte vandret på avstand fra Gud og vært langt vekke.
Men uansett så har jeg alltid visst fra jeg var liten gutt at alt som står i Bibelen er sant. Selv om jeg personlig ikke alltid har så lyst til å følge den, og det er ikke alle ting som er så freistende å følge nå heller. Men Bibelen er sann, og det er i hvert fall visdom å være klar over. Til og med Herodes var klar over det. Så han tilkalte seg de skriftlærde og de eldste. Og så spurte han, hvor skal denne Messias-kongen bli født? Og så viste de til profetien at han skulle komme fra Betlehem, slik som hans stamfar David gjorde det. Og i dag så er det åpenbaringsdag med juletekster. Og på åpenbaringsdagen, da skal vi trekke sløret til side og se hvem Jesus virkelig er. Han var ikke et vanlig guttebarn. Det i seg selv hadde vært nok til å hylle han, elske av Gud og elske av menneske, slik hver og en av dere er. Men han var den lovede Messias, som Israel hadde ventet på i flere hundre år, og som hele skapningen hadde stundet etter i tusener av år. Han som skulle befri oss ifra alt det vonde. Og gavene de ga, de gir oss en liten pekepinn på hvem Jesus er. Men dette er nok ikke de eneste gavene når de kommer i en mengd med kameler og kamelfoler. De kom nok ikke inn med tre små skrin, men dette var kanskje de mest framtredende gavene som Jesus fikk. Og så er jeg helt sikker på at han fikk mye i tillegg. Men det er disse tre som står nevnt. Og da har du gullet. Gull. Alt sølle og gullet hører meg til, sier Herren. Et sitat som Jan Hanevold i Visjon Norge ofte bruker for å få folk til å gi tienden. Og det er bra. Alt hører Jesus til. Det er vi som disponerer det, men det er Jesus som eier det. Og dette gullet kom godt med. De var flere måneder, trolig, i Betlehem. Det kostet å være der. Du vet selv når du er på ferie i utlandet, det koster å være på ferie. Og ikke minst i Egypt. Og nå vet jeg ikke hvor lenge han var i Egypt, om det var et år, to, tre eller flere. Men det koster i hvert fall å være på flukt i et fremmed land uten slektinger. Så gullet, det kom godt med de første årene av Jesus sitt liv. Og gullet peker på at Jesus var konge. Messias-kongen, etterkommeren av David, konge til evig tid. Likevel var han født i en stall og ikke et slott. Og så fikk ikke vi se han egentlig som konge på denne jorda, med herskestav og scepter, slik som løven av Juda skulle ha, slik som Jakob profeterte til sin son Juda. Herskestav og scepter skal ikke vike fra deg før han kommer, han som skal holde det til evig tid. Likevel er Jesus konge i Guds rike, og så regjerer han fra Sion til jordas ende i den hellige ande gjennom sitt folk som bruker hans navn. I mitt navn skal dere gå ut. I Jesu navn har vi autoritet, makt og mynde til å gjøre en forskjell på jorda. Selv om vi ofte står som tiggere med hua i handa og tenker at vi kan lite gjøre. Men vi har fått Jesu navnet, og Jesus er konge, og kan gripe inn på denne jorda i vårt liv og i politiske situasjoner. Så glem ikke bønna i Jesu navn, og når vi kommer sammen og ber, da kan Jesus regjere i anden gjennom oss og gjennom sitt navn. Likevel skal vi få se han en dag som den virkelige kongen. Da kommer ikke han ridende på et esel, men han kommer ridende på en hvit hest. Og jeg gleder meg til den dagen. Og som jeg sa til en broder som syntes det begynte å gå bra med Liverpool nå, når vi ikke har vunnet ligagull på 30 år. Så sa jeg det litt høyt i butikken til et vitnesbyrd for deg som hørte. Litt for moro og litt på ekte. Tenk om Jesus kommer igjen veka før siste seriekamp. Så får ikke vi oppleve å vinne Premier League-gull i år heller. Men det får vi heller leve med. Men Jesus kommer til ende, og utifra teikna i verden,
Vi vet at det aldri har vært nærere, men det er mange ting som tyder på at Jesu gjenkomst står for døren. Og det gjør meg begeistret, og det gjør at jeg gleder meg til å se han komme på skyene med alle sine heilage. Røykelse fikk han også. Det kunne jeg godt klart meg uten. Jeg hadde heller blitt tre store kister med gull. Men han fikk røykelse, og det var sikkert mange praktiske ting du kunne bruke røykelse til. Husk, sånn jeg vokste opp, så var det røykelse i stua til jul. Forferdelig. I tillegg så på 80-tallet så røykte jo alle sammen vanlige sigaretter inne også. Så røykelse kan jeg klare meg uten. Men det peker på at Jesus var prest. Han var prest til evig tid på Melkisedeks vis. Han var den sanne, ypperste presten. Og en prest på den tida, det er ikke sånn som norske kirkeprester er nå. Nei, å bruke prest på seg er et feil ord. I beste fall så er det noe som ligner på pastor eller hyrde i nytestamentlig vis. Men presten var han som bærte fram offer på vegne av folket. Og en gang gikk inn i året, gikk inn i det aller helligste med blod, som han stenka på disse steintavlene, med buda, Moses sine 10 bud, som stod skrevet, som viste at vi hadde brutt Guds bud, og så stengte han uskyldig blod på det for å dekke over våre synder i det aller helligste. Og det var oppgaven til Jesus. Men han var ikke prest før han hadde stått opp fra de døde og gikk inn i himmelen. En gang for alle. Han gjorde det bare en gang og trenger ikke å gjøre det mer. Og så fikk han myrra. Og det er noe sånn som salvelse, olje, krydder, kanskje noe i samme gata som det Maria salva hans leka med i lag med tåre før han skulle bli korsfesta. For Jesus var ikke bare ypperste presten, men han var den første ypperste presten som også hadde vært offeret. En lekam har du gjort klar for meg, sa Jesus. Døyperen sa, «Sjå, der er Guds lam som ber vær og synde.» Han ble offret på korset. Hans blod rant ut, og blodet til Jesus, det er tegnet på at han døde for oss. For når blodet renner ut, da dør vi. Det er blodet. Og når han stod opp igjen, så tok han med seg det blodet som ypperste prest inn i det aller helligste. Og da vet vi at alle offer fra Abels tid, blodet på dørstolpen i Egypt, blodet i tabernakel og tempelet, peker fremover mot det blodet som en gang skulle komme. Og det ble båret frem og tilfredsstilte Faderens krav, slik at vi kan gå fri i dommen. Slik at Gud kan se oss i Kristus Jesus, rein og rettferdige, himmelen verdige. Det var gavene. Og utover det, så kan vi si at de første, med god grunn, og jeg hadde sikkert gått i den samme fella selv, de så på Messias som kongen, utfriaren, en som Moses og David. De var okkupert. Deres heilage land lå under fryktelige heidninger. Det var verre enn i våre dager. Når du gleder deg til disse bibelske profetiene skal gå i oppfyllelse om en mektig Messias, så har ikke du bruk for at han skal komme og så bare være et offer som legger seg ned og dør, og så består dette romerike okkupasjon videre. Selvsagt ble de skuffet, og de så ikke dette at han også var offeret. Den lidande Messias, Jesaja 53, Salme 22 og mange andre førebileter og Jonategne. Men i et evighetsperspektiv trengte vi først og fremst å bli frelst ifra syndene våre og bli utfridd fra Egypt, slik som Moses gjorde. Slik at vi kunne være hos Jesus til evig tid. Slik at Jesus kunne ha et kongerike i hele universet til evig tid. Og ikke bare et midlertidig jordisk rike. Og så fikk vi anden i oss som kunne kjempe mot vår onde natur.
Og så var Jesus en profet, som Moses, reist opp blant sine brødre. Han skulle vi høre på. En profet som Elisha i teikna under. Og det så de, at Jesus var profet og rabbi. Og tidligere så hadde Gud mange ganger talt gjennom profetene, stykkevis og delt. Og disse profetiene, de gikk i oppfyllelse når Jesus ble født, og gjennom hans jordeliv, de aller fleste. Og så var han også menneskesån. Det sa han om seg selv. Den andre Adam. Og så sier Johannes, ikke bare det. Ikke bare viste han oss det fulle bildet av Gud, men han var ordet, han var Gud, som blei kjøt. Sann Gud og sant menneske til evig tid. Og lurer vi på hvordan Gud virkelig er, så kan vi se på Jesus i evangeliet. Så tenker noen, ja, i Gamle Testamentet var Gud så streng og sint og skummel. Og i Nytestamentet, der er han bare snill omtrent som politimester Bastian. Se på Jesus, får du se hvem Gud er. Jesus, han var både slik Gud var i det gamle og i det nye testamentet. Han har mange sider ved seg. Ren og rettferdig, himmelen verdig. Jesus var mye strengere enn Paulus på de aller fleste områdene. Og det var, ja, jeg vet ikke om de skjønte, det var Guds son, disse vismennene, som kom ifra Austerland. Om de skjønte at det var Gud, men Guds son, en stor og mektig konge. Stjerna hans hadde gått opp, men så så de den ikke mer når de var i Jerusalem. Men plutselig så viser den seg for dem igjen, mens de er i Jerusalem, etter at de har fått vite at han skulle bli født i Betlehem. Da viser den seg. Og da er det noen som spekulerer i, var det en engel? For engel og stjerne blir ofte brukt i Bibelen synonymt om hverandre. Var det en engel som forførte deg fram til Betlehem og sto rett over huset der Jesus ble født? Hvis det var en sånn vanlig himmelstjerne, så ville det vært et merkelig naturfenomen som de fleste så. Det er ikke så viktig for oss hva det var, for vi har Guds ord. Vi trenger ikke en stjerne for å vise oss Gud. Men Gud har gjort seg kjent i naturen, på stjernehimmelen. Og i dag, før Jesus kommer igjen, så er det også teikn på himmelen. Der i 2015 så var det flere blodmåner enn noen gang i historien. Ja, du kan gå inn og studere disse tingene. Og før han kommer, skal himmelrikets krefter rokkast. Men vi har anden i oss. Vi har Guds ord. Det som Gud bestemte skulle bli igjen på jorda, slik at vi kunne bli kjent med han. Så Bibelen og anden, det er den måten Gud kommuniserer til oss i hovedsak. Det indre vitnesbyrdet. Hvordan vet du at du er Guds barn? Jo, din ande og Guds ande vittnar saman at du er Guds barn. Du bare veit at du veit at du veit. Det indres vittnesbyrde leder oss i livet, i det personlige livet og oss som menighet. Og noen gonger så gir han synelige visjoner. Han kan gi englebesøk. Han kan gi draumar. Han kan komme med profetisk tale, visdomsord og kunnskapsord om nåtid og framtid om nødvendig. Og så er ikke det alltid vi ser alt i detaljer. Slik som de heller ikke så alt i detalj med stjerner, men kom til Jerusalem og så måtte de studere nøyere. Så får vi også i anden, vi ser en retning vi skal gå. Og etter hvert som vi går, så blir mer åpenbara. Så kan vi studere i skriften og ta neste steg. La oss be. Himmelske Far, takk for at du leier de vise mennene fram til Jesus. Må du leie oss og våre sambygdinger fram til Jesus. Og så må du gjøre det slik, Far, at disse teikna på himmelen og i naturen og i politiske situasjoner på jorda,
at det må bli åpenbart, at det vitner om at Jesus igjen skal komme som konge, slik at vi kan gå han i møte. Hold oss fast i trua på deg, Jesus. Du ser vi skal inn i vanskelige tider. Det kan koste å være kristen. Må du gi oss frimodig og sterke, slik at vi ikke misser den frelsa som vi en gang vant i deg. I Jesu navn. Amen.